Og I det ferie at tåsa om ta fyrre heltene av kapittel 14 i Johannesar evangelium. Den kapitlen hever 31 vers, og ferie tåsa om vers 8-16 i det. Kapittel 14 i Johannesar evangelium vil komme til et ekkelig kjensted i skriftene, og hesens kapitlen ser kjent og kanskje særlig at det første versene i noen, og tar neste trutjer kapitlene i 14, 15 og 16, det en lang tale som Jesus helt bønt åren han fører ut av krossen av Luja. Men hendan talen, hun börjar i rønt å være, som jeg også nevnte senest, og vi endan av 13. kapitlet. Og I 2 kapitlen, 13. kapitlet, her hørte vi om føtatvotten, da Jesus vaskar lærersvennen om føtterna, og så börjar Jesus att tala, og vi hørte også om her, at Judas, han sveik Jesus, og så stendur det i vers 31 i 2 kapitlen, i kapitel 13 her, at ta han var ferdig ut, altså Judas Iskariot, ta han var ferdig ut, sier Jesus, «Nu menneskesåneren våren dyrmætter, og god våren dyrmætter, og I honom». Så talan börjar I beina veien ta her, at Judas var ferdig ut, og skulle færa at svidja Jesus. Og talan börjar her med vær avbråten inn I middelen av onkrene av lærersvøyene som hadde onkra spurning. Middel anna av Peter, nemlig av I endan av 13. kapitlet. Her stender jeg kan lukka lesa 2. sørste versene i kapittel 13. Her det stender således i vers 6-38, 2. sørste versene. Peter sier vi han, Herre, hvor kan jeg ikke fylgja her nå? Jeg skal djeva løymot for det. Jesus svarer, skal du djeva løytøyt for meg? Sannelig, sier jeg her, henne for ikke gala, for en to trutjar ferer, hever jeg nokta med. Og så helter Jesus fram vid sine tale, og som börjar, eller som så I sin 14. kapitelen. Og let meg lesa 6 til første versene i hesen kapitlen. Sen såleis, Hjärsta tykkara øttest ikkje til trykva av god, trykva av med vi, og huset fægersmunds nekver bosteier. Vær det ikke så, hei jeg sagt ikon til, så jeg færre bostra gjerra ikon stedle røyer, og ta færre bostor, og hei gjørst ikon stedle røyer kom I attor, og tætje ikon tilmoen, så eisen tid skulle være her, som og her som vita tid veien. Thomas sier vi han, Herre, vi vita ikkje hver du først, og gosse kunne vi vita veien. Jesus sværa I honom, veveren, sannløgjen og løyve. Ongen kjemur til feiren, utan vi mer. Hette ekkert kjent, og vi suttja til, og mest beina veien her, at hette en trøst, til lærersvennerne, en underfull trøst som Jesus kommer vi her, og tar hadde jo finnet vita til fra honom, morgen og ena fyr, at han skulle fære fra tøymon, og tar skilte det ikke helt. Tar var sorgarbundner dette, og det var ikke så øyelig underligt. Tar hadde vært sammen vi noen i 3 år, og hadde opplevd så omettelig nekv godt sammen vi Jesus. Og nå har han sagt om dette her, at han skulle fære fra Taimon opp til himmels, og tog han seg fire at tala til tar om dette her, og i hese talene her, og han trøsta I tar. Han kjente gjørstene av hese lærersvøyene, og det så hjertanevende å lese, og jeg så ikke hvordan det kan karløyga, og hvordan det kan omsorgan han heier 4 tøymon. Særlig at vi også om hver omstående han sjølver var i. Han visste jo at om få tøymer, så skulle han fære og gjøre noen øyne ometelige løying. Han skulle være neltor til en kross, han skulle bære alle hamsens synd av sin herren inn I deian, og han skulle oppleve etter at
at fægir hansara i himle for at vente honom bætje. Ongen annar og i heimenon hei kunna gjørst det her som Jesus gjørte henta dagen i så løto, at heva sluka omsorgan fyrir øron, og å visa henne og en slukan hot som han gjørte. Men Jesus ørvise enn öll ånder. Han var et menneske, og en vanligur mevur, vi tar med kjenslun som en mevur hever, og tå var han samstundes ovanligur. Så han var utan synd sjálfur, han var god, han var et satt menneske, men han var øysene sannur god. Og til det som kommer fram, vi løste langt vi løser i en vers, etter første vers i 13. kapitlet, til kapitlet framan undan, at det stender her at han elsker sine lærersvøyner, lyka til endan. Det har vi vært inne på. Han elsker vi en goddomligen karløyga. Og her stender sitter Jesus og hever hese store omsorgene og samkjenslene. Vi tar store sorg, helter enn søgne ekno. Og som sagt, han visste hva tar hoksa, og han kjente tar storan, som han øysene gjer til okkon øtlun. Han visste at tar var møtfallner, og tog brukte han hesa løt og orsko oppa at trøsta tar, høyast det kanska 80 at veri øvult. Tar høyt og sorg, tog tar høyt og hilde at Messias som koma skulde for å gjeras konkur, og gjere enda atlare møtstøvo. Og nu har han sagt at han får dødja. Tar høyt og sorg, tog tar helst hoksa om hettar, at han som hei kattla tar, og tar som var farner fra ötlun, fyrir hans skuld, nu skulle han ryma fra taimon, og leta tar ansamadlar etter, og enta i middelen futjindar. Men sannløgjen var jo at han visste hverja sorg tar høtto, men tar visste ikkje hverja sorg han hei. Det alltid rom og i hjärsta Jesus er fyrir sorgene tja øron menneskjon. Og tog trøsta han tar og sier, hjärsta tykkara øytist ikkje. Men tar øytavost og styrte jo langko, så i rønt og ver og sier han vittar, halt jo pæt at øytast. Og så sier han jo hett her vittar, tid tryggva av god, tryggva av med vi. Vi har som viser han enda ena for at han setter seg jamt vid feiren. At han og feiren åkt. Tvoir og tau ein samme personer som vi ikke kunne skilja vi okra manna vite. Tar tro av god, tan god som tar ikke så, men hadde lyst om skriften, Gamla testamentet. Så han sier, til trygg var god, som til suttja. Trygg vi av meg, til trygg var god, som til ikke suttja. Trygg vi av meg, som til suttja. Han sier rundt og ver vittar, lydde av meg, lydde av det som nu ferdig å gjøre, at dodja og fære aktor til himmels det retta, og det det beste fire tikkun. Lydde av meg. Det det han sier vittar. Så leser vi i vers 2, og i huset fægersmunds nekver bosteier, vær det ikke så, hei sagt ikon det, tog færre borster a gjøre det kon sted til røyer. Her kommer Jesus vi einon så omettelig underfotlun, og dyra bæron lyfte til hesa lærersveinar. Det så underfot, og i huset fægersmunds. Hus fægersmunds til himmelen. Himmelen vil kalla vår imist i Nya testamentet. Han vil kalla vår et land som kan vise at han større. Han vil kalla vår en stavur, eller en bojur, som viser til at her nekver og byggvar. Han vil kalla et rujtje som viser til at her en gau skipan,
Han kallar det paradis, som viser okkon at her ometallig vekorløyke. Men så vil han kalla det her, som kanskje det beste, som jeg halde så ometallig vekorst, at hugsa hus, fægers, munns. En underfull hugsan, og en dyra bærer sannløyke, tja tøymon som tryggva av Jesus som tar personliga frelsara. Hus, fægers, okkara, heim okkara, kunne vi sia. Det heima og i himmelen. Paulus sier såleis, eller Paulus kallar hettar i Efesos brevnon at vi husfolk Guds. Han sier jo at vi husfolk Guds i Efesos brevnon. Hva betre enn at komme heim til sin sjåls, at kjenna seg at være heima, det en omettelig god kjensla tjåkon. Så sier han det her, og huset fægersmunns nekver bosteier. Vi tror ikke at uimynda okken hva det for bosteier, og gostar og vi kjenner ikke nek, vi leser sinter i skriften om himmelen, særlig i åpenberingene. Men lekkelig merkes at Jesus kallar det her et hus. Og jeg trykker, utan sjálvande til fullnar, jeg kunne uimynda mer gosta verur at himmelen, het her landet, stavren, rujtje, paradis, det er et størst hus. Her vil ødel være saman. Saman og i samme huset. Saman ved gode, frelsere okkara. Her vil nekver bosteier og i samme huset. Vi vil saman, vi vil være tja gode. Jeg leser 8 vers som stender i åpenberingene. Her kunne det være nekva lise, men jeg skal ikke bruke tog på det. Men jeg leser 8 vers. Det stender i åpenberingene 21. Her Johannes, Øysen Johannes, som fikk en åpenbering om himmelen, og i kapittel 21, vers 3 stender. Og jeg hørte rødt fra haseten. Hun sier, «Hygg, bostav Guds tja menneskene. Han skal bygva tja tøymon, de skulle være folkhansere, og god sjølvor skal være tja tøymon, og være god torra. Ikke min tverfer stender hettar at han skal være tja tøymon. Og så sier han i kapittel 14, og i vers 2, «Vær det ikke så, hei jeg sagt til det. Lyd jeg med, jeg har alltid sagt til sannløygan. Har vi en nekrande løy for det, kanskje han kunne sagt. Jeg får heller ikke likva for det nå. Vær det ikke så, hei øysene hesa for sagt til sannløygan. Men nå det så. Og så sier han aktor, «Tu færre bostor», som han har sagt før, «Tu færre bostor», at gjøre til sted til røyer. Jeg færre bostor, det har han sagt før, men nå legger han hetter at rett. At gjøre til sted til røyer. Møvelig kunne vi teka hetter i tvøymon tøtningen, at nå færre bostor at gjøre til sted til røyer, bei at han hatt, at Jesus fører til Golgata, at dødja, og så løys vi deia og opprøsjen så inn at gjøre okkom en sted til røyer, men øysen til, som det kanskje heldur som han mener vi her, men øysen at han får heim til himmels, at gjøre okkom en sted til røyer. Så han sier det jo så løys i vers 3, at ta i færen bostor, og her vi gjørst okkom sted til røyer, kom i atter, og tætje tikkon til moin, så øysen tid skulle være her, som Øysen og i hæson sier til sannløygan. Kan vi se, han sier, komme atter. Han sender ikke nekkar annan, men kjemur personliga og tekur de som tryggva av han til søyn, og en underfull sannløyge og en stor trøst. Jesus kjemur atter. Hette den stora trøsten og den sæla vånen tja øynun og kvarjon tryggvande. Og han kan komme når det skal være. Han kan komme i heseløtu. Og han vil vide av, så hører han være. Som det stender i 4 Korinthbrev 15:2, at i øynun jo, og i øynun ekna brakte, vi hins søgnas av lover. Det stender her. La meg også lese noen vers som stender i 4 Thessalonika-brevet, som Paulus skriver her om et her. 4 Thessalonika-brev 4, la meg lese fra 15 til 18. Tog hetta
sia vit tykkon vi år i herrans, at vit og liva som vil etter til komme herrans, skulle alls ikke komme undan tøymon vi savne ero. Herren skal sjálvur komme ned av himle, vi veltes råpe, vi rødt iver angels, og lure gods, og tei som dei i Kristus skulle fyrst rys opp, så igjen skulle vi og liva som etter og vera rikt bostur i skudjon, sama vi tøymon a møte herran og i luftene. Og så skulle vi alltid vera sama vi herran, trøste ta hver annan, vi heson åren. Herren kjemur attor. Lat ongan vera ivo det. Men skulle vi færi og jøkna deian, Arna kjemur, så lyfti øysni at han sjálvur kjemur og tekur okkon heim til søyn. Og så sier han i vers 4, her, og her som færre, vita tid vegin. Jesus hei sagt lærersvøynen søynen hver han fær. Det sender i middelanna og i kapittel 6 og vers 33. Jesus hei ta, stutta tog enn i tjatikon, så færg av sted til hansara som sendte meg. Og tog sier Thomas vian i vers 5. Thomas sier vian, Herre, vi vita ikkje hver du færst, og hvordan kunne vi vita veien? Det som han sier, du har sagt at du først færen, men hver det? Og vi kunne, hva skal jeg si, det var en god spurningur. Hvordan finner vi opp til færen? Han ikke finner retta fætan av heson Gustav Heksaman. Og tog det at Jesus kommer vi som og mettelig underfotla og kjenta sværen som stender i vers 6, verset som ekvelig nekv, lyse og endurgive. Jesus sværa i honom, veveren, sannløgjen og løyve, ongen kjemur til færen, utan vi mer. Og vi må si at det et underfullt svær. Veveren. Tikkun nøydes ikke av vidamøyr. Kom i etter tikkun. Personlig komme og tætje tikkun til møyn. Lyd jeg med, som en sier det, ta eneste vi skulle gjøre til å dodja, resten av gjør eller resten av gjør Jesus. Sannløgjen, sier han nøysene. Det kjenner vi at det er ikke så har jeg sagt det om det. Løyve, og til løyve et evigt løyv heima og i himmelen. Og så sier han etter alvarskjama, ongen kjemur til færen utan vi mer. Spurningeren og det tog, to omfattet over avhesen her ongen? To en av tøymen som Jesus ikke kjemur etter, som ikke kjemur til færen, ta i to dorst, etla Jesus kjemur attor. Ongen kjemur til færen utan vi mer, sier Jesus. Utan vi, her en treit, og det utan vi mer, etla, tjøknon med, Thomas tryggva av Jesus, lyta ut iver i hans hendur, takk honom for frelsona. Annars kjemur han ikkje etter det her, ta du skalt hiane fra. Det han alvarskjame, men samstundes underfotle båskaperen, som Jesus ber her. Vers 6. Hadde de kjent meg, så kjente de fære må vi. Fra hese stund kjenner til han, og heva se han. En øyne forviser Jesus av at han god. Det store landarmal at han og færen 2 personer, soneren og færen, og saman vi 3 personer og 3 øyntene, heile i andan som ikke vi nevner her, men ikke vi sann i øysene og hese talo, to øyn god. Hadde de kjent meg? Ja, men kjente du han ikke? Jo, tar kjente han til og visst, men ikke til fullnar. Og så sier han til, og fra hese stund kjenner dit han, og heva se han. Fra hese stund merker at det var, eller kan si at det merker ikke at det var bokstavlig just fra 2 løtene, eller 2 minuttene som han sier det,
Hetta mest det samme som ta Jesus sier, «Tøyme min kommen». Tøy stunden, som man sier, det her tøyar bile, her Jesus får ut jøknon alt dette som han får ut jøknon, løying, deia, opprøst, himmelfer, og her trætt, ta i heile anden skulle komme av kvitesånno, og tar skulle være ombrøyter, men ta føretøyer at til fullnar a skilja at Jesus var god soneren, ta fører a skilja at det a kjenna Kristus var a kjenna færen, og a suttja Herren Jesus var a suttja god. Og allega lesa vi i vers 8 hettar, Filip sier vi han, Herre, vis okkom færen, og til okkom nå mykje. Hetta viser okkom grøtliga av Filip, og anskje det Iva så i hine lærersveinene reisene, hadde framvegis ikkje finnst det rett og fætane av hvor Jesus var. Filip skilte ikkje at alt som Jesus var og gjørte og sier var en åpenbering av færen. Og aftur her syna tar vantrykk, vis okkon, sier Filip. Han vil ha sjøn fyrsøken. Her som Jesus atla tøyina sier, og eisne i hese tal og aftur, tryggve mer, tryggve. Og tøy sværa Jesus, sier Jesus såres vi han, i vers 9, Jesus sværa i honom, så lenka tøy, har vi vært tjatikon, og du kjenner meg ikkje, Filip. Tann og hever skjær med, hever skjær færen. Hvordan kan du ta sida, vis okkon færen? Vi er mest som kjenner vånbråte og i rødt Jesus her. Så lenka tog. Filip var en av den første lærersveineren som Jesus kallet, og høyast vånbråte kunne vi nok si at Jesus kjente, så kjennes dette korsene som en mild avbrøsla til Filip, og så sier Jesus det en fyr, og kanskje tydeligere enn nekrant og fyr, eller nekra ærastane, tann og hever seg med, hever seg færen. Filip, vi 3 år hever du huktat mer, og hever ikkje sett det, du er seg med, at du er seg med, og du hever seg god. Hvordan kan du ta seg av vis og færen? Og let dere så hitje at likelen til sværen og på hese vånene og vissene til øynene og kvarjen godspattene som vi leser i vers 20. Trus du ikke at i færen og færen i mer? Årene og tale til tikkere, tale ikke av meg sjølven, når færen som mer ber, og mer bor, han gjør versk søyne. Lidgjelin kan si at til å suttje sannløykan at, som Jesus sier, i færen, og færen i mer, det de første årene, og i hesson versen, trus du ikke. Alt grunta av trygg. Filip hei sagt, vis okkon, han ville suttja, Jesus gav hon svære, trygg. Kristendomren handlar at tryggva. Og så hettar, trus du ikke at i ui færen, og færen ui mer. En øyne viser Jesus okkar hentan stora løgne det om. Færen soneren 2 personer og 2 øyne. Det avskiljande for manna vite, ikke menneska for nekrantøy til fullnar a skilja goddomen. God god, og hadde vi skilt god, vi okkara vite, hadde vi vært lykka stor som god. Og så sier Jesus, årene og i tale til tikkara, tale jeg ikke av meg sjølven, når færen som uimer bor, han gjør verksøyne. Årene og i tale, sier han. Og det just det som Paulus kommer inn på. Jeg leser et vers som Paulus sier i Rombraun kapittel 20, vers 16. Så kommer ta tryggven av tog som prætika verur. Og det som prætika verur kommer vi åre Kristus her. Jesus var i støvun sambandi og samfellet vi færsøyn i himmelen, og av det at han var til, kunne han øysen gjøre versk hansara.
Og til øsne et fyredøme tja tryggvande at etterfylgja. Jesus verda fullkomna fyredøme og øtlun øtjon. Og sier han vers 11, tryggve mer at jeg i færen og færen i mer. Og om ikke, så lette verskene sjálv få at jeg kunne tryggva mer. Aktor her, tryggve mer, og enn øyna fer, jeg i færen og færen i mer. Tryggve goddomnen, øtlun hesson goddommelige, tryggve, sier Jesus vittar. Og vers 12, sannelig, sier tikkun, tann og trúir av meg skal øysen gjøre teg versk og jeg gjøre, og han skal gjøre større enn hese, tog jeg færre til færen. Sannelig, sier han, og enn fer, nu kommer også tuttninga mykje, og for det tredje fer det tryggven som ligelen. Vers 12, trus du ikke, vers 11, tryggve mer, vers 12, tann og trúir av meg. Skal øysene gjøre teg versk og jeg gjøre, og han skal gjøre større enn hese, tog jeg færre til færen. Sverige til hese utsøkn, eller ligelen til henne, den sørste setningen som Jesus sier her, tog jeg færre til færen. Årsøkjen til vi kunne gjøre teg versk som Jesus gjørte, og at vi enda skulle gjøre større versk enn han, tog Jesus fær til færen. Hva mest til hvordan betyr til? Jo, tog som vi langt har vært inne av, ta Jesus var færen, ta kom høyla i anden, og han for å byggva i øtlån, øynun og kvarjon menneska som troe av Jesus. Jesus, ta han jekker nere i hjørne, ta være han ein personer som jekker nere i Jødalandet. Men ta høyla i anden kom, så blev det monk som finko hentan her antan, og tog kunne bliva ombudsmenn og tænarar Kristusar, og kunne gjøre det som versk som Jesus hei gjørst her nere i hjørnet, som han sier. Og så stender det her enn ta at verskene var større, at vi skulle gjøre større versk enn ta Jesus selv og jekker nere i hjørnet. Skilt at han hatt, at de var ikke større i kraft, men det var større i veve, i vutt eller støtt, at det var mer viffend. Vi vet jo til at den aller første dagen til Heilige Ante var kommet i, og Peter han stod fram og talet, og det ble ikke minne enn 3000 mennesker frelst til den øyne dagen. Det hendte omkant med Jesus var her nere. Og så spjattes alle disse menneskene om Atlanheim som tror av Jesus, og det hendte store ting, store vekingar og grøyingar og så framveges. Og tog det Jesus sier vi sånne tænarer, og jeg som fører en lærersvennan her, at de skulle gjøre større versk, ta i høyla i anden, kommer og bor ut ikkom. Og så sier han vers 13 og 14, og hver tid som bia om i navn og munnen skal jeg gjøre, for at feiren skal være dyrmætor vid sinen. Bia tiden om nekko i navn og munnen skal jeg gjøre til. Det om et underfullt lyfte, og her standa 3 tuttningar mykjel år, og i bava versen han enda trekker det, ui navne munnen, etter vilja hansara, og eisen til som stendur i vers 13, fyrir at feiren skal være dyrmætor vid sinen. Öll okkara innskje, allar okkara tråaner, oia a vera fyrir at dyrmæta okkara elskaja frelsara, og ikkje fyrir at nøkta okkara tørver som vi sjálv heva. Lät jag kon to bia god om att göra det samma som lärarsvänarna gör då, att lära okkon att bia i navne hansara, efter vilja hansara, og fyrir at dyrmeta feiren. Så sier han i vers 15, elska tid med, så halde på mine. Hetta kan òsne tøyast, elska tid med, halda tid på mine. Jesus sier her at det best 8 prekk for karløyga, og det lyttene, det var det just det som han sjálfur synte, og til det som han også sier vi svinar lærersveinar. Det vil si at det er ikke det som du sier, men det som du gjerst som prekkvar, hvor du erst. Og avløyingen av tog ver det som stender i vers 16
og 16. Og jeg skal bia færen, og han skal gjeva til en annan talsmann av vera tja til en atlar ever. Anda sannløygans, som heimeren ikkje kan få, tog han ser han ikkje, og kjenner han ikkje, men tid kjenner han, tog han vera tja til og skal vera ui tikkun. Det som Jesus sier her, jeg skal gjøre mot. Det skulle få et underfullt ampo som skal gjøre til møvlet tja tikkun at liva og i lyttene. Jeg skal senda tikkun en underfulla gavo. Tider sorgarfulla nu, til jeg færre, men jeg sender tikkun annan talsmann, som han sier. Året annan her av fromalen mestjer at det just det samme, samaslega. Det just det samme som sendt tikkun som og en annan talsmann. Goddømeren, öll tru ønden nevnt i vers 16. Sier han, Jesus, han nevner færen, og han nevner talsmannen, heilige andan. A vera tjatikkun, gos landje, atlar ever. Hetta talar så klarliga ta evige løyve. Og vers 16 stod jo anda sannløygans, som heimeren ikkje kan få, tog han ser han ikkje og kjenner han ikkje, men tid kjenner han, tog han vera tjatikkun og skal vera uitikkun. Anda sannløygans. Sannløygen, sier Jesus. Nå kommer ande sannløygans, 3 personer i goddømnen, som heimeren ikkje kan få, tog han ser han ikkje og kjenner han ikkje. Og hvor ser heimeren han ikkje, og hvor kjenner han ikkje, tog han vil ikkje gjøre det som fyrst må koma. Han vil ikkje tryggva. Men tann og trur båskapen fer bæge. Vi andaljon eiosøynon suttja og kjenna. Men tid kjenner han tog han være tjatikkun. Men han skal ikkje best være tjatikkun. Han skal òsne være uitikkun, sier Jesus. Og det til ståra, vet du, at han bor i hjertan til øynene hver menneske som tror av Jesus som sin personliga frälsare. Han tja okon, og han ui okon. Og let okon glede okon hettar, og det skulle han være ui atlar ever. Og ein dag skulle alt det som vi da lyser ui det, komme heim til han, hver han heima og gjør til røyer, bosteier til de som trykker av han. Så vi skulle ende her i det, og sier vi kan ønstakken trykker av Jesus, så øyde en bostad heima til hånden. Vi skulle bya sammen. Gå feier. Vi takkar deg for at vi da kunne være her i dag. Vi ektos, og takk for åretøyt som du giver i okken. Takk for at vi kunne lese ut, og takk for at vi kunne trykke på at det er feier. Det er prøys og takk for deg for. Jeg beder om at de som har hørt, de må ha sett sitt alit av det. Og takk for lyftene som du giver i okken, om at vi skulle være kjøtt her i atler over. Sikna kvann einstakan, sikna land og folk, vi legger alltid tøyne hender, tøyne navnet. Amen. Så skal jeg synge en sang i det, som byrja såleis. Jesus nær, ta min sal i sjuk, så sangren takna ma, ta i møtesvann, ta i gråteran, og jeg veit, og jeg ved eller ra. Å ja, han nær. Jeg vet han nær. Prøv å synge henne sannsyn. Jesus nær, ta mig sal sjuk, så sångoren takna ma. Ta i møtesvann, ta i gråtoran, og I veit ei vetlar ra. Å ja, han nær, jeg veit han nær, hans eima hjärsta rørst. Ta i natten langer, og løyen trang,
langer vi hjälpas armor när. Jesus när, ta i nåtter myrsk, og iver håndraslan vann. Ta trång og kaos, ikkje sastøyt ljós, medan øtnen uiler ser han. Jesus nær, ta veik og fall, fyrir frøstinge strutte møt. Ser han møyne tar, møyne djup og svar, vila stia snavande føt. Ja, han nær, veit han nær, hans eima hjärsta rörst. Ta i natten langer og løyen trång, vi hjälp hans armor nær. Jesus nær, ta i heve mist, ta foldun mer dyrast vær. Han ta ein borg, ui tu djup og sorg, elskar han med, ta han nær. Ja, han nær, veit han nær, hans eima hjärsta rörst. Ta i natten langer og løyen trång, vi hjälp hans armor nær.